Et lite blaff. Ja, det var ikke mye å rope hurra for, Barley. Jeg skal ta opp Kalle. Han har gjort litt på den strekningen. Ja. Jipp, jipp. Kom igjen. Ja. Kalle, hei. Kalle. Hei. Aladdin. Aladdin. Ingsen. Nei. Aladdin. Han er ikke. Han er for trygg. Han er for trygg. Du har ikke fått Sabine. Du, Aladdin. Og Sabine. Sabine.